se på typ som hva du har bare herfra til hit, så går du gjennom ganske, går liksom gjennom milliarder av år bare på den turen. Det veldig artig. Fire masterstudenter i berggrunns- og ressursgeologi ved NTNU studerer fordelene med NGUs nye berggrunnskart. For første gang på nesten 40 år blir det nå oppdatert i en landsdekkende 1-1.350.000 skala på nett og i trykt versjon. Selv om NGUs berggrunnskart har fått kontinuerlige oppdateringer i mindre skala, gir det her nye muligheter. Første inntrykket er jo at det er veldig detaljert, og at det i tillegg er oppdatert. At de har oppdatert i oppdagelsene gjort de siste feltsesongene og gjort noen endringer her og der, da, sånn at det blir riktig for alt det som faktisk er der ute. Det er mer detaljert enn det gamle kartet. Og så er det en veldig fin oversikt over de ulike bergartene her. Jeg kommer nok til å bruke det ganske ofte, tilnærmet hver dag. I hvert fall når jeg skal skrive masteroppgave. Det er veldig nyttig å ha et så detaljert kart. For min del så vil det nok være veldig nyttig samarbeid med feltarbeid. Da er det ofte veldig viktig å se på bergingskart både før man drar ut i felt, for å vite hva du kan forvente, og når du kommer tilbake for å se på den større sammenhengen. Så har vi brukt nettkartene til NGU i stort sett alle fag i en eller annen øving. Og jeg tenker at når de nå er mer detaljert, da, så vil vi da få en mer virkelighetsnær øvingssituasjon og et større kvalitet da, på de prosjektene vi har. Ved Vitensenteret i Trondheim har Stian Vanebo lyst til å ta i bruk NGUs nye berggrunnskart. Nå har jeg den biten der, som er en lille stykke med Trondheim mitt. Mm. Og nå kan jeg laserkutte deg. Så kan du bare ta den, ja. Så kan du ha en sånn. Vanebo er prosjektleder for Talentsenteret ved Vitensenteret. I Trigger skaperverksted kan realfaginteresserte ungdommer blant annet få bygge egne skulpturer med 3D-printing og laserkutting. På Vitensenteret kan man få sette sammen et skjelett eller se hvordan kroppen er satt sammen. På samme måte kunne et utsnitt av NGUs berggrunnskart i 3D vist de ulike lagene i jorda. Kanskje kunne du satt sammen de ulike delene også. Den visualiseringen som vi kan lage, da, så det har vært artig å ha med elever på å bygge opp den modellen med laserkutting og 3D-printing. Som tidligere lærer brukte Vanebo å la elevene se NGUs berggrunnskart i stor skala, før de skulle ut og se hvordan det stemte overens med ekte steder. Han håper flere lærere vil ta i bruk NGUs kart i undervisning. Nyttig verktøy, helt avgjørende verktøy egentlig. Uten det kartet har ikke gått an å gjøre den oppgaven, så det at de liksom kan bruke det kartet, som er stort nok og bra nok og har nok informasjon til å liksom finne og pusle det selv, det er veldig viktig.